Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Pokémon Blue. Vi fortsatt i en fucking sule, men det var en... Et stig her jeg glemte å gå ned i forrige del, så jeg tenkte vi skulle gjøre det nå, bare for å se hva som er der. Vi har fått tak i Moonstone'en, så det er veldig bra, så nå har vi mulighet til å utvikle Nidoran vår etter hvert. Eller, når det punktet kommer, til Nidoking. Det er veldig nice. Jeg vil gjerne få med alt som er i den hula her. Håper at vi finner noe bra. Jeg bruker Pikachu som bør bli kvitt alle disse subatsene som er rundt her. Skal vi se hva som er her inne. Der var det en dude i hvert fall. Pluss et item. Som er en HP-up. Alright. Og den treneren, jeg regner med det er en trener. Jeg vet ikke helt hvilken Pokémon han har, men enda en Geodude. Vi fanget en Geodude i forrige del også, så det var nice. Jeg tror vi trenger enten en Geodude, eller en Diglett eller noe sånt, når vi skal slåss mot gymleder nummer 3. Surge. Vi starter med Franklin her. Jeg vet ikke helt hvilke Pokémon han du der har. We Team Rocket are Pokémon gangster. Stemmer han er Pokémon. Han er Team Rocket dude. Han har en pisk. Han ser så spesiell ut. Start med Sandshrew. Bra valg av meg. Her er det også at vi kunne hatt en Sandshrew når vi skal slåss mot gymleder nummer 3. Jeg har sett også den på den serien med Pokémon, når Ash slåss mot Surge. Og det er jo en klassisk... Det har blitt en veldig sånn klassisk scene, hvor han... Pikachu slåss mot Raichu. Og så sier han det på en veldig spesiell måte når han bruker Thunder på slutten der, og Pikachu står på sin egen hale for å ikke bli skadet av det move hans. Og han bare... The end of the match! Huh? What? Han kommer så veldig sånn rar what på slutten. Men han reagerer jo selvfølgelig på at Pikachu klarte å unngå move hans da. Men han er liksom sånn, the end of the match! Huh? What? Veldig sånn rar what på slutten, jeg vet ikke. Det er ikke bare jeg som har reagert på det, jeg så det først noen som har delt klipp av det på Twitter, tror jeg. Og så er det også på sosiale medier generelt, på Instagram og TikTok, og ja, veldig, veldig spesielt. Ja, vi slo Team Rocket-duden i hvert fall. Hey, Blurt! Yes, you did! Jeg håper opp, det var det vi kom tilbake for. Vet ikke helt om det var verdt det, men... Det var det vi gjorde. Men jeg trodde repels var en greie i det spillet her også, når det først kom ut, men... Kanskje jeg husker feil. Ok, da kan vi begynne å bli veien oppover her igjen, for det er også enda en stige vi kan gå ned i. Men jeg vet ikke om det er den for å... Er det den her for å gå videre? Det er det jeg ikke er helt sikker på. Ja, ja. På et eller annet tidspunkt kommer vi til å komme ut av den hula her, da. Satser vi på. Det er bra for Pikachu å få trent opp litt, i hvert fall, feilet. Haha! Good job, Pikachu! Jeg vet liksom ikke om det her er den for å gå videre. Altså, rett før stigen, da. Fairy. Det er ganske rare, eller super rare, men... Jeg kommer ikke til å... Altså, er det noe vits å ha Clefairy, da? Ja, ja, overlever du den Thundershocken her, så... Ja, du gjorde det. Jeg vet ikke om Clefairy er en bra Pokémon å ha i teamet. Clefable er vel kanskje litt... Litt sterk, jeg vet ikke. Jeg kan spamme motstanderne mine med Sing, i hvert fall. Vet de hvor irriterende det er like mye som meg, holdt jeg på å si, å bli treffet med det. Ja, vi fanget den så godt vi. Det er ikke så ofte jeg møter på den du der, så tenkte jeg, hvorfor ikke. The fairy and fairy Pokémon. It's magical and cute appeal has many admirers. It is rare and found only in certain areas. Ja, så den var litt rare. Da var det greit at vi lisse godt fanget, tenkte jeg da. Ok, det var ikke for å gå videre. Det er nice, det er enda en Team Rocket du der. Pluss en TM1, som ikke jeg vet hva er for noe, men ja. Også mot en Team Rocket du til. We're pulling a big job here. Get lost, kid. Get lost, kid! Startet med Zubat, da var det bra vi startet med Pikachu. Begge level 12, da.
ikke helt hvilket level Subet utvikler seg. Jeg har for meg at det er... Er det så tidlig som level 16, 17 eller 18 eller noe sånt, eller er det 20? 20 eller 22, tror jeg det var, men det vet jeg faktisk ikke helt. Ekens. Det er ikke noe ground move eller noe sånt nå. Skal vi kjøre på med Franklin, ja. Men første generasjon på Pokémon er nok min favorittgenerasjon også. Det tror jeg kan si med en gang. Det er... følte veldig mye på serien, som sagt. Jeg spilte Pokémon Blå. Jeg samlet Pokémon-kortet, de gamle, når det bare var bilder, og ikke så mye tekst. Ja. Det er den generasjonen jeg vokste opp med, og det er den generasjonen jeg kjenner mest og liker best, og ja, hele pakka. Bra jobba, Franklin. So, you're good. Yes, I am. Ether, som vi må bruke godt. Vi får ikke kjøpt noe sted heller, så de er ganske verdifulle. Da skal vi stikke gjennom den... Oi, jeg hadde ikke tatt han, du, nei. Did you come to explore too? Jeg har glemt litt at ikke jeg hadde slåss mot deg, egentlig. Youngster, what's the fat? Det er ute ratatatata. Paralysert også. You got paralyzed. Det er en ratata. Sender ut Pidgey. Kanskje vi klarer å få Pidgey til å bli en Pidgeotto. Jeg tror som sagt det er level 17 som den utvikler seg. Men som jeg sa tidligere, jeg skal nok bytte ut Pidgey med Spearow. Og få brukt en Spearow i stedet, for jeg føler jeg veldig ofte bruker Pidgey og... jeg føler jeg veldig ofte jeg bruker Pidgey egentlig når jeg spiller. Første generasjons Pokémon-spill. Åh, så overlever den akkurat da. Barely fucking survives. Crit er den i tillegg da. Get out of here. Nå critter jeg, ja. Den skulle jeg gjerne hatt forrige runde, men... Det er ok, så det var ikke level 17 den utviklet seg av meg. Nei vel. Det er level 18 da. Wow, you shook me. Oh, you're just a kid? I'm not just a kid. I'm the next Pokemon master. Så der har vi en sånn hiker dude, vet du. Hiker wants the fat. Og han har Geodude. He's got rock types. Det er bra ting at ikke Sturdy er en ability i det spillet her, da. Slipper vi å holde på med det. Ikke så, ja. Svær og kul Pokémon, men dæver veldig, veldig lett. Wow, shocked again. Yes, you were. Ja, vi får kanskje et fossil i det spillet her. Det var enda en Clefairy. Den var ikke så rare allikevel. Nå er jeg oppe, nå er jeg vel. Nei vel! Åh! Paris?
Det, altså, jeg skjønner ikke helt hvor... Hvordan den Parisen her ser ut. Hvor er huet på den, og hvor... ja. Nei, jeg har ikke lyst på en Paris. Jeg synes ikke det er ikke Victory Bell, hva er utviklingen heter da? Paris og Parasect. Jeg synes ikke den er så veldig bra, og jeg har ikke tenkt å fullføre Pokédexen her heller, så i verste fall kommer jeg til et punkt hvor jeg har mange Pokéballer og sånt, så kanskje. Ok, hvilken Pokémon er han startet med, tror jeg. Jeg har kanskje en Sandshrew til. Little kids should leave grown-ups alone. Så du kommer aldri til å bli en forelder. Det er det du prøver å si. Da kan du ikke bare medie om å la deg være i fred hele tiden. Raticate, ja. Ikke sant? This guy's not messing around. Håper at ikke noe hyperfang eller superfang, da. Det kommer til å gjøre vondt. Ikke takk. Crit der, han har slutt. I'm the only one that crits. Åh, der var hyperfanget. Åh, fuck, jeg visste det. Jeg visste at han hadde noe sånn piss. Det er slik at jeg har ikke revive eller noe sånt noe, vet du, så da har vi ikke... Da har vi ikke Franklin resten her nå. Fuck sake. That sucks. That sucks real bad. Ok, vi får være litt forsiktige med Pokémon vi bruker fremover nå, for nå... mistet vi vår big hitter. And then Paris. Get out of here. I don't want your ass. Å slåss mot han. Team Rocket will find the fossils, revive and sell them for cash. Wow. Det var ikke det en critical hit, nei vel? Bæsj. Åh, daven. Nei, og så bruker jeg en quick attack. Åh, jeg har ikke flere potions eller sånt nå, eller vet du, det er det som er så piss nå. Ja, vi er vel snart ut av den hvor det er, forhåpentligvis da. Selvfølgelig, nå har jeg ikke... Nå har jeg ikke Pikachu lenger. This is not good. Var det quit call hit, ja. Rattata burde vært mye, mye sterkere. Skulle hatt en Raticate. Veldigvis ikke seg selv. Nå får jeg krytten. Jeg får jo sånn krytten, men ikke jeg trenger de. Det er typisk. I'm mad. Ja, det er jeg også. Jeg mistet to Pokémon som ikke jeg får tilbake før jeg har kommet meg ut av den hula her. Ok, jeg tror jeg er nødt til å slåss mot han også. Jeg vet ikke helt hva han har. Med Beedrill, hvis jeg har ikke flere potions heller, tror jeg. Nei. Ikke det, gitt. Hey, stop! I found these fossils, they're both mine. Får vi slå dem for å kunne velge en av dem. Supernerd, tre Pokémon. Grimer.
Da var det ikke så veldig bra å starte med B-Jewel. Kan få med... Få ned speeden hennes litt, da. Ja, jeg tror det det vi rekker å gjøre før vi... Mr. B-Jewel her. Det er ikke nødvendig å bruke Poison Sting, for det gjør ikke en dritt damage, tror jeg. Nei, får du ikke Poison heller, så... B-Jewel, du blir brukt som litt sånn... Ja, bruker jeg det jeg kan her. Det er kvittet vi. Kan vi ikke bruke Poison Sting, nei, nei. Det er ikke den poppen som er lurt å bruke her nå mot, mot Grimer, men... Jakoba er bare level 3 også, så jeg har egentlig bare to poppen. Bruke Pidgey, tenker jeg. Det blir litt close det greiene her på slutten nå. Altså, slutt å få så jævla mange crits, da! Ta det med ro med de nå, Jett. Ja, jeg trenger de, ikke du. Oxake. Ah, Voltorb. Selvfølgelig har du Voltorb. Og Pyteren er veldig, var veldig flaks med de quitsa, synes jeg. I don't like it. Det kommer til å bli en close match. Jeg håper det er siste matchen vi skal slåss mot den ula her også, for vi trenger å få heala. Jeg burde ha kjøpt flere potions, men jeg trodde ikke det skulle bli så... ...så close. Altså, den Voltormen her, er det bare Screech du har, eller får du spamma? Du møtte en Voltorb tidligere, og da brukte de også bare Screech. Ikke noe annet. Koffing. Ja, defensen vår var ganske lav etter all den spammingen fra... ...fra Voltorb, så det gikk som det gikk. Ikke noe flaks-quits fra deg nå. Så går det greit. Eller noe poison. Ok, nice. Ja, det ble litt close det der, ass. Level 18, da utvikler du deg kanskje enda, endelig da. Hvis ikke det er level 19, nei det er vel level 18 nå, håper jeg. Ok, I'll see. What? Pidgey is evolving? Pidgey evolved into Pidgeotto. Very nice. Ok, da skal vi få lov til å velge vår skjerm her. Vi har Dome Fossil, og så har vi Helix Fossil. Jeg pleier vanligvis å velge Dome Fossil, for jeg synes Kabutops er kulere, men... Vet du hva? Jeg tar Kabutops. Jeg synes den er kul. And this is mine. Alright. På tide å komme seg ut herfra. Time to get the fuck out of this cave. Jeg vet det. Holy shit. Det var... Det ble ganske close, det greiene der. Noen hidden items her. Alright, da er vi i neste, til neste by. Det er very nice. Trener her som ikke vi kommer oss til. Her tror jeg vi kan fange litt sånn Sandshrew og Ekans og sånt. Her ble det blått. Alright, da har vi neste gym vi kan ta her. Jeg tror jeg skal ta og grinde litt nå. For nå har jeg litt Pokémon jeg vil gjerne ha. Nidoran opp et par leveler, og ja, generelt så er jeg litt mer klar for neste gymkamp. Vi har vel ikke noen, vi har ikke noen særlige fordeler med tanke på, vi har ikke noen grass-pokémon. Det er jeg ganske sikker på. Nei,
Det er ikke noe... Jo, vi har Pikachu selvfølgelig, med elektrisitetsmoves, så jeg kan hende jeg tar og trener han litt opp. Men vi tar avslutter her, folkens. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder til å se mer Pokémon Blue på kanalen, så er det bare å legge en like på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som hjelper kanalen veldig mye hvis dere abonnerer. Vær snill og abonner, folkens, så vi klarer å få litt flere folk på denne kanalen her. Det har vært veldig nice. Og hvis dere abonnerer, så kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.